Se på lagen som kommer här i sort och vitt. Det är Odd, det är lager jag... Odd Fan TV, Halvor. Yes. Fra Nesjær. Ja, opprinnelig fra Gurset da. Opprinnelig fra Gurset. Uansett da, 2-1 mot Fagmo og Enga, det smaker bra det her. Kjempedeilig. Jeg hadde ikke trua når jeg kjørte hjemmefra da, men det var verdt turen. Absolutt. Veldig solid også. Ikke bare at de vinner, men I 80 minutter så ser det ut som det egentlig ganske grønt. Det virker som de har full kontroll, og så... Ja, nei, jeg kan ikke si noe annet. Jeg kjempefornøyd. Hva tenker du om Fagmo da? Sikkert noen tanker om han du også. Han var oppe på vippen her før kampen, og sa vi skal ut og styre der, for vi rett og slett bedre enn Odd. Det litt ekstra deilig? Ja, det kjempedeilig. Altså, det ingen som så deilig som å slå som Vålerenga, så... Spesielt med 4x-oddere på det gamle laget der, så nei, det smaker deilig. Mm. Banens beste oddspiller I dine øyne I dag? Det mange. Jeg vil ikke velge noen, jeg. Alle? Alle. Publikum. Bra oppmøte da. Ja, kjempe. 5.500 mennesker. Kjempebra. Siste hjemmekampen, så kjenner folk sin besøkelsetid opp, jeg. Mm. Supert, takk skal du ha. Yes.